Det må bli medisin. 6 år med studier. Det jo i hvert fall et ordentlig yrke. Og det ikke kunst, eller? Men hva vil du bli, da? Away from my doubts. Wow. Love me, I'm taking that route. Yeah, yeah. Hey, yeah, I'm breaking that down. Yeah. There ain't nothing you can.